Min beste venninne ble min største fiende. Jeg hadde aldri forestilt meg at noen jeg anså som min søster kunne bli min største fiende. Mitt navn er Emil, jeg er 28 år gammel og bor i Bergen, Norge. Jeg har alltid vært en rolig person, med få, men ekte venner. Blant dem var Mari spesiell. Vi møttes på skolen, vokste opp sammen, delte hemmeligheter, sommerreiser gjennom fjordene, lange samtaler på kaféer i gamlebyen. Jeg trodde aldri det ville være noe som kunne ryste vårt vennskap. Mari har alltid hatt et spesielt lys. Hun var morsom, kvikk og hadde en evne til å sjarmere alle rundt seg. Jeg derimot var mer tilbakehullen, og jeg beundret alltid motet hennes til å møte verden. Jeg trodde at å være venn med henne var som å ha en trygg havn. Jeg hadde aldri forestilt meg at denne havnen kunne bli en storm. De siste månedene merket jeg imidlertid små endringer. Mari begynte å bli mer reservert med visse ting, brukte datamaskinen min uten å si fra, snakket om mystiske møter med andre venner og forsvant noen ganger uten forklaring. Først skyldte jeg det på den stressende hverdagen på universitetet, eller tenkte at jeg overdrev. Vi hadde tross alt kjent hverandre i over 10 år, hvorfor skulle hun gjøre noe mot meg? Alt forandret seg en kald oktober ettermiddag. Vi var i leiligheten min, jeg gjennomgikk noen arbeider fra teknologistartupen jeg jobber i, da Mari ba om å bruke laptopen min. Hun sa det var for å sende noen filer, men noe ved måten hun holdt datamaskinen på fikk meg til å føle meg ukomfortabel. Da hun gikk, ble jeg nysgjerrig og sjekket nettleserhistorikken. Til min sjokk fant jeg meldinger sendt til folk jeg ikke engang kjente, og samtaler som snakket nedsettende om meg, ikke bare enkle spøker, men planer som så ut til å kartlegge livet mitt som om det var et spill. Hvert ord var som en kniv som kuttet tilliten jeg hadde til henne. Følelsen var forvirrende. Jeg var sint, men følte også en dyp tristhet. Hvordan kunne noen jeg elsket og stolte på, svikte meg slik, så nærme? Grensen mellom vennskap og svik ble tynnere for hver oppdagelse. Hjertet mitt slo raskt, og Bergen, med sitt konstante regn og våte gater, så ut til å reflektere min emosjonelle tilstand, grå, kald og uforutsigbar. Jeg kunne ikke konfrontere henne med en gang. Jeg måtte forstå omfanget av situasjonen. Mari jeg kjente var forsvunnet, erstattet av noen som skjulte hemmeligheter og planla handlinger mot meg. Hvert steg jeg tok så ut til å bekrefte at noen ganger er de som står nærmest deg, de som kan påføre de største sårene. I de følgende dagene begynte jeg å observere Mari mer nøye. Hver gest, hvert smil, hvert ord virket å skjule noe. Jeg oppdaget små detaljer som fikk meg til å revurdere alt, slettede meldinger, hemmelige møter på kaféer og til og med bilder på steder hun aldri hadde nevnt. Alt pekte mot en virkelighet jeg aldri hadde forestilt meg å møte, min beste venninne hadde blitt min største fiende, og jeg måtte finne ut hvor langt hun ville gå. I de neste dagene begynte jeg å undersøke diskret. Hvert aspekt av Maris oppførsel virket som en brikke i et puslespill jeg ikke ønsket å legge, men måtte. Jeg la merke til at hun ofte dro ut av huset, påstod at hun skulle studere eller møte andre venner, men historiene hennes stemte sjelden. Noen ganger sa hun skulle til biblioteket ved Universitetet i Bergen, men kom tilbake i klær som ikke passet, eller nevnte folk jeg aldri hadde møtt. En lørdag ettermiddag bestemte jeg meg for å følge henne diskret gjennom sentrum. Det overskyede været i Bergen reflekterte min sinnstilstand, en blanding av angst og frykt for hva jeg kunne oppdage. Jeg så Mari gå inn på en kafé nær bryggen, lene med noen som tydelig ikke var meg. Sjokket var enormt. Det konspiratoriske smilet hun delte med den mannen knuste hjertet mitt. Da hun kom hjem, prøvde jeg å opptre normalt, men det var umulig å ignorere følelsen av svik. Jeg spurte tilfeldig om dagen hennes, og hun svarte med den sikre tonen jeg kjente, men instinktene mine ropte at noe var galt. Hvert ord, hver gest, virket nøye kalkulert for å bevare min tillit mens hun skjulte sine handlinger.
Blandingen av sinne, tristhet og vantro begynte å ta over. Bergen, med sine fjorder og smale brostenskritter, føltes nå som en følelsesmessig labyrint jeg var fanget i. Hver kaffe vi hadde besøkt sammen, hver tur i åsene, virket nå som en manipulert hukommelse, et liv jeg trodde eksisterte, men som hun allerede hadde tilbakevist med sine handlinger. Jeg bestemte meg for at jeg trengte konkrete bevis før jeg konfronterte henne. Jeg begynte å notere tider, mistenkelige meldinger og steder hun sa hun besøkte. Jeg oppdaget raskt at Mari hadde hemmelige kontakter, venner jeg aldri hadde kjent, og samtaler som indikerte at hun hadde planlagt å skade mitt omdømme og kontrollere mitt liv subtilt. Hver oppdagelse økte sjokket og sårbarhetsfølelsen min. En kveld, mens jeg gikk gjennom meldinger jeg hadde fanget, fant jeg samtaler der Mari snakket om meg på en kalkulert måte, som om hun skrev et manus for å manipulere mine handlinger. Jeg innså at jeg ikke bare ble lurt, men også var mål for strategier hun hadde utviklet i flere måneder. Følelsen av svik intensiverte. Personen jeg stolte mest på, spilte et spill med meg, og jeg begynte først å forstå omfanget. Den emosjonelle påvirkningen var enorm. Hvert minne om vennskapet føltes flekket, og frykten for å ikke ha noen å stole på begynte å sluke meg. Mari var ikke lenger bare min venninne, hun hadde blitt en stille motstander, som brukte nærhet og intimitet for å holde meg blind. Bergen, med sin konstante melankoli, reflekterte nå ikke bare regn og kulde, men også ensomheten og hjelpeløsheten jeg følte. Fra dette punktet forstod jeg at jeg ikke kunne handle impulsivt. Hvert steg måtte være nøye kalkulert. Jeg måtte finne ut omfanget av det hun hadde gjort og hvor langt hennes handlinger kunne påvirke mitt personlige og profesjonelle liv. Mari jeg kjente var borte, erstattet av noen som manipulerte og sviktet uten at jeg merket det. Og jo mer jeg oppdaget, jo vanskeligere ble det å tro at vennskapet vårt noen gang kunne overleve. Med hver dag som gikk, ble oppdagelsene mine om Mari stadig mer smertefulle. Det var ikke bare det emosjonelle sviket eller den subtile manipulasjonen som sjokkerte meg, det var å innse at noen jeg hadde sett som en del av livet mitt siden barndommen, nøye hadde planlagt hvert steg og skjult sitt sanne jeg. En ettermiddag, mens hun var ute med et påstått møte med andre venner, bestemte jeg meg for å sjekke e-posten hennes som hun hadde etterlatt åpen på laptopen min mellom tilsynelatende uskyldige meldinger, fant jeg bekreftelser på møter, hotellreservasjoner og til og med planer for å holde meg unna viktige personer i livet mitt, alt uten min viten. Magen min snudde seg. Personen jeg hadde blind tillit til, hadde skapt et nett av løgner og manipulasjon rundt meg. Det som overrasket meg mest, var å oppdage at Mari ikke bare holdt hemmeligheter for meg, men også pleiet relasjoner med mennesker som kunne skade meg. Noen møter var ufarlige, men andre hadde tydelig hensikt å kontrollere eller påvirke aspekter av livet mitt uten at jeg merket det. Hvert nytt detalj var et følelsesmessig slag. Gradvis innså jeg at det som gjorde mest vondt ikke bare var tapet av vennskapet, men erkjennelsen av at min egen oppfatning av virkeligheten hadde blitt manipulert. Bergen, med sine smale gater og rolige fjorder, som alltid hadde representert trygghet og komfort, føltes nå som en by av skygger og hemmeligheter, og reflekterte labyrinten jeg var fanget i. En helg bestemte jeg meg for å følge henne til en adresse i Åsane. Gjemt bak biler og trær så jeg Mari gå inn i en leilighet med en annen mann. Hun smilte, lo og virket helt komfortabel. Hjertet mitt stoppet for hvert gest. Det var ikke bare fysisk svik, men samspillet, lettheten hun skjulte alt med, som gjorde meg målløs. Følelsen av maktesløshet var overveldende. Den kvelden, alene i leiligheten min, forsøkte jeg å bearbeide alt. Hvert minne fra vennskapet, hver reise, hver delte hemmelighet, var nå farget av sviket. Jeg følte at jeg hadde levd år i en falsk virkelighet, trodd på en Mari som aldri hadde eksistert. Den emosjonelle sjokket var dypt og kvelende. Selv med all smerten visste jeg at jeg trengte en strategi. Å konfrontere Mari uten solide bevis kunne resultere i fornektelse eller ytterligere manipulasjon.
Jeg måtte organisere hver bevisbit, hver melding, hver mistenkelig oppførsel, før jeg møtte sannheten ansikt til ansikt. Samtidig var følelsen av tap enorm. Det var ikke bare en venn jeg sto i ferd med å miste, men et stykke av min egen historie, av hvem jeg trodde jeg var. Tilliten som alltid hadde vært grunnlegget for vårt vennskap, var ødelagt. Og i stedet for den var det nå bare sinne, tristhet og en desperat nysgjerrighet. Hvor langt ville Mari gå? I dagene som fulgte begynte jeg å planlegge hvert steg nøye. Hver samtale, hvert tilfeldig møte hun hadde, ble registrert og analysert. Jeg måtte finne ut omfanget av det hun hadde gjort, ikke bare for å konfrontere henne, men for å beskytte mitt eget emosjonelle og sosiale liv. Følelsen av konstant overvåkning preget nettene mine, men jeg visste at jeg ikke kunne gå tilbake. Bergen, med sin melankolske skjønnhet og regnvåte gater, ble det perfekte bakteppet for min stille etterforskning. Hvert steg, hvert hjørne, hver kaffe virket å skjule en ledetråd om Mari. Og med hver oppdagelse styrket vissheten seg. Min beste venninne hadde blitt min største fiende, og jeg måtte møte denne sannheten, uansett hvor smertefull den var. Etter dager med observasjon, registrering av detaljer og innsamling av bevis, visste jeg endelig at jeg måtte konfrontere Mari. Følelsen av å bære alt alene tømte meg. Hver dag, hvert falske smil fra henne, var som en kniv i brystet mitt. Bergen, med sitt konstante regn og smale gater, så ut til å konspirere mot meg, som om hver dråpe reflekterte min sorg og mitt sinne. Den ettermiddagen bestemte jeg meg for at tiden for konfrontasjon var kommet. Da Mari kom inn i leiligheten, la jeg umiddelbart merke til at noe var annerledes. Smilet hennes, vanligvis selvsikkert, virket tvunget. Blikket, selv kortvarig, var en spenning som ikke hadde vært der før. Jeg trakk pusten dypt og forsøkte å kontrollere sinnet som brant inni meg. Mari, vi må snakke, sa jeg, stemmen min fast, men full av følelser. Selvfølgelig, Emil, om hva? Svarte hun og forsøkte å høres avsluppet ut, men klarte ikke å skjule ure. Jeg viste henne alt, meldinger, bilder, registreringer av hemmelige møter, hver detalj som beviste at min beste venninne hadde bygget et parallelt liv bak ryggen min. Stillheten fylte leiligheten. Regnet slo mot vinduene, og den kalde vinden kom inn gjennom balkongspultene. Hvert øyeblikk føltes som en evighet. Hvordan kunne du gjøre dette? Stemmen min brast. Jeg stolte på deg, Mari. Hver dag. Og du løy for meg. Hun sukket, og ordene hennes kuttet som kniver. Emil, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare. Jeg mistet meg selv. Jeg ville aldri skade deg. Jeg satte meg ned og prøvde å bearbeide bekjennelsen. Hvert lykkelig minne føltes nå som en maske som skjulte den grusomme virkeligheten. Alle reiser, samtaler og delte planer, alt var flekket av løgner. Mari jeg kjente eksisterte ikke lenger, personen foran meg var en motstander. Du forstår at dette ikke bare er en feil, Mari. Dette er et svik. Et parallelt liv du levde mens jeg trodde vi var venner, sa jeg, forsøkte å kontrollere stemmen, men sinnet var uunngåelig. Hun senket hodet, ute av stand til å møte blikket mitt. Jeg vet, og jeg er lei meg. Men jeg vet ikke om jeg kan forandre meg. Hjertet mitt var knust. En del av meg elsket henne fortsatt som venn, ønsket å tro at vi kunne overvinne dette, men en annen del visste at den brutt tilliten kanskje aldri kunne repareres. Hver gest hennes virket nå kalkulert, og jeg følte meg sviktet, ikke bare som venn, men som noen som delte livet og de dypeste hemmelighetene mine. Konfrontasjonen gjorde alt klart, jeg måtte trekke meg tilbake. Mari jeg kjente var borte, erstattet av noen som kunne manipulere, lure og svikte. Smerten var intens, kvelende, og hele Bergen, med sine fjorder og smale brostensgutter, reflekterte min emosjonelle tilstand, kald, fjern og ubarmhjertig.
Jeg bestemte meg for at jeg ikke lenger kunne ignorere tegnene. Jeg måtte gjenvende livet mitt, min verdighet og min fred. Å trekke seg tilbake ville være smertefullt, men nødvendig. Hvert minne, hvert delt øyeblikk ville nå bare fungere som en lærdom. Ikke alle bånd som virker evige, overlever tid og sannhet. I dagene som fulgte, begynte jeg å gjenoppbygge rutinen min, holdt avstand fra Mari og reflekterte over alt som hadde skjedd. Den ødelagte tilliten kunne ikke gjenopprettes over natten, og å lære å beskytte meg følelsesmessig ble en prioritet. Bergen forble grå og melankolsk, men inni meg begynte en stille besluttsomhet å vokse. Jeg måtte reise meg igjen, selv med et knust hjerte. I dag, når jeg ser tilbake, forstår jeg at smerten var nødvendig. Den tvang meg til å se forbi fasader, stille spørsmål ved hva som virkelig betyr noe i et vennskap, og gjenkjenne tegn jeg tidligere hadde ignorert. Jeg lærte at blind tillit kan være farlig, og at selv de sterkeste bånd krever ærlighet, respekt og åpenhet. Det handler ikke bare om sinne eller smerte, det handler om å beskytte egen integritet. Erfaringen med Mari viste meg at det er mulig å føle dyp tristhet og likevel finne styrke til å gå videre. Livet i Bergen fortsatte med sine grå dager og regntunge netter, men jeg følte meg ikke lenger fanget av skuffelsen. Med tungt hjerte, men bestemt, begynte jeg å investere i meg selv. Jeg brukte mer tid på karrieren, hobbyene mine og å bygge relasjoner med mennesker som virkelig verdsatte min tilstedeværelse. Hver ærlig samtale med betrodde venner hjalp meg å bearbeide det som hadde skjedd, og følelsen av ensomhet ble erstattet med kontroll og selvstendighet. Jeg innså at Mari jeg kjente aldri ville komme tilbake. Vennskapet jeg trodde var evig, var oppløst, og jeg måtte akseptere at noen mennesker kommer inn i livet vårt for å lære oss smertefulle, men nødvendige leksjoner. Jeg lærte at å stole blindt kan være farlig, og at man må sette grenser og handle klokt når man møter svik. Hvis du noen gang har opplevd et giftig vennskap, eller at noen ble en fiende etter mange års tillit, vit at du ikke er alene. Livet gir oss tøffe leksjoner, men hver utfordring er en mulighet for vekst. Stol på intuisjonen din, beskytt hjertet ditt og vær ikke redd for å trekke deg unna de som ikke verdsetter deg. Mitt siste råd: del historien din, vær modig nok til å møte sannheten, og hjelp andre med å gjenkjenne tegn på svik eller manipulasjon. Bær ikke smerten alene, erfaringen din kan inspirere og redde noen. Kommenter nedenfor hvis du har opplevd noe lignende, del historien din og hjelp andre med å finne styrke til å overvinne giftige vennskap. Abonner på kanalen nå for flere ekte historier som vil røre følelsene dine og åpne øynene dine for livet. Ikke vent, sannheten frier alltid.